De blå, Haller, Gerske, Ruben Plaza. Der går han. Det et ordentlig rykk, og de kikker I blå og kikker bak. Jeg tror ikke det. Haller får ikke noe hjelp av hvert fall. Max uflaks for se på Adam Hansen. Han klarer ikke det, og nå klarer ikke Haller å bli med heller. Daniel Tekla Heimanot kjører bra her. Uflaks for MTN Kubeka med punkteringen til Serge Powers. Edvald klarer ikke å være med på dette tempoet. Det fortsatt 6 kilometer igjen til toppen Ruben Plaza. Men sånn som Powers...